Det er blitt beskyldt for å se for ensidig på utviklingen. Kan mannen i fiskebåten redde bosettingen i Nord-Norge? Nord-Norge kan bare bygges på de lokale ressursene som finnes i Nord-Norge. Vi kan ikke for alltid innstille oss på at vi skal tilføres vekstfaktorer ovenfra. Selvfølgelig har mennesker rett til å bosette seg hvor de vil. Det kommer de til å ha også heretter. To måneder etter er det ikke et menneske igjen i Sandvik her. Kommer de til å flytte, tror du? Ja, hvis de andre flytter, så må jeg jo flytte. Men jeg bor her helt alene her. Det er så trist å reise fra hønsene. Tror du hønsene kommer til å savne deg da? Det kan godt hende. Det som egentlig er grunnproblemene i dette her, hva vet vi egentlig om det som ligger bak avfolking? Står vi sammen om dette tiltaket, så skal vi om en tid kunne si at landet langt der oppe mot nord er en fullverdig del av fedrelandet. Herved erklærer jeg Aker Seafoods anlegg i Mehamn for åpnet. Du kan ikke ha en fiskeripolitikk som ikke gjør det mulig for den nordnorske kystbefolkningen å skape seg en levevei på havet. Du har prediket dette budskapet i hele etterkrigstida. Hvis ideene hadde bærekraft, hvorfor har de aldri fått gjennomslag? Jeg forteller ikke hvordan folk burde ordne seg. Jeg bare analyserer den måten de ordner seg på. Både mor og far var småbrukere. Men det var mor som var inngangen til litteraturen. Så jeg leste utrolig mye da guttunge. Men så kom jeg glad med han Glattlandsværingen, som var voksen opp i fattigdom og ren sult. De inntrykkene jeg fikk av den dagen jeg kjørte møkkerne med han, det bestemte min ideologi for resten av livet. Og når fisken sto pottetett utover Randfjorden, så gikk det igjen å leve av fiske her, for de hadde ikke kvote. På 80-, 90- og 2000-tallet så definerte de fleste fiskere seg som broksianere. Vi må presentere oss som en viktig del av framtiden for norsk fiskerinæring og vise at vi skal klare den jobben. Livet består også av ikke bare fisk. Hvor mange pølser skal du ha?